Dette en podcast om barnløshet. Jeg ønsker å finne svar på hvorfor tema så viktig for oss. Jeg vil grave frem fakta på området, og ikke minst dele de viktige historiene bak. Jeg Cecilie Hoksmark, og mitt mål større åpenhet. Da vil jeg gjerne ønske velkommen til Jorunn Stiansen. Tusen hjertelig takk. Og du sitter i Grimstad, og jeg ser at du har pyntet juletre allerede. Det litt pynt på det. Det ikke så mye ennå. Det kommer liksom litt og litt pynt for hver dag som gjenger. Ja. Men det oppe i hvert fall. Du, for en uke siden, eller i det Dagbladet-magasinet som nå, i desember-utgaven, så var det et stort bilde av deg på forsiden. Og der var overskriften Jorunn Stiansen frivillig barnløs. Mm. Og det jo klart at de fleste tenker, oi, noe så utleverende. Mens andre kan jo tenke, ja, men hva så? Mm. Og vi skal snakke litt om det videre med dette valget ditt. Men helt først da, har du noen prosjekter på gang, Jorunn, som du brenner for? Åh, ja, altså jeg har jo hatt et sånn prosjekt Bli friske etter Stjernekamp, for det at jeg røyger jo rett på rygg her på sofaen med bronkitt og halsbetennelse og et ufyselig virus. Så nå jeg heldigvis blitt frisk og begynner å komme meg igjen, og nå gleder jeg meg så til å ta fatt på deg. Prosjektene som vi liksom planlagt for neste år da. Og det jo absolutt musikk involvert. Jeg har veldig lyst til å tilbake i studio, og det jo nytt for meg å si at jeg liksom har lyst til å ta tilbake musikken. Jeg jo ikke sagt det på mange år. Så det gleder jeg meg jo veldig til. Og så driver vi med mitt management og jobber med et foredrag også, som jeg har brent for i mange år, men liksom ikke følt at jeg har teile, hvis du kan kalle det min historie, ferdig. Og så føler jo jeg nå at det jeg manglet, det var jo den reisen jeg hadde i Stjernekamp. Det å oppleve meg selv på godt og vondt en gang til, for å møte frykten min og oppdage hvem jeg er i dag. Så jeg tenkt på lenge i forhold til det med mental helse, det å møte veggen. Hva gjør du når det du elsker blir det som gjør deg syk? Det gjenger foredrag litt på. Så det brenner jeg veldig for, som vi skal begynne å ta tag i nå. Så forhåpentligvis gå i gang med det på nyåret. Da. Så det gleder jeg meg til. Så spennende. Takk, ja, det litt gøy. Ja, takk for at du deler det. Jeg ser det på deg, at du liker, du liker tanken. Du, hva tenker du når journalister og andre hinter om at Jorunn, burde ikke du snart få barn? Hva slags tanker går gjennom hodet på deg da? Jeg husker når jeg var yngre, for det var jo et spørsmål som ofte kom når jeg var... Jeg ble vel en del av, jeg kaller det mediebransjen, når jeg var 20 år. Og veldig sånn direkte, konkrete spørsmål av det kaliberet der. Og det ganske heavy å spørre en 20-åring, ja, når skal du ha barn? Og mange barn vil du ha? Ja, du skal vel gifte deg og få en 2-3 unge, du som fra Sørlandet. Det var jo store spørsmål som jeg hadde jo aldri tenkt på det når jeg var 20 og ble med i Idol den gangen. Og jeg husker at jeg ble veldig paff, jeg ble veldig overrasket, jeg ble tatt litt på senga, for det de spørsmålene på en måte, hvordan skal jeg forklare det, i min hverdag og virkelighet, så tenkte jo ikke jeg på de spørsmålene, for det at jeg har aldri sett føre meg selv som mor, som en forelder, jeg har aldri drømt om, ønsket å ha lyst på barn. Når de andre barna i nabolaget gikk og trillet på hverandres små barn, da, så gikk jo jeg med katten, eller bamse, eller liksom sånn he-man og
liksom var der da. Så jeg har aldri liksom sett før meg, meg selv som en forelder. Så når de jo spørte om det som en veldig selvfølge, så husker jeg ble veldig undrende, og jeg ble redd, og jeg visste ikke hva jeg skulle svare. Så skjønte jeg jo etter hvert som tida gikk, at det var da veldig og viktig dette her for dem. Og så tror de at jeg eier dem som ønsker dette så sårt, og så gjør jeg ikke det. Så jeg sa jo tidlig at hei, giftemål og mann og barn, det skulle i hvert fall aldri jeg ha. Men jeg tror aldri det ble tatt seriøst, nettopp fordi jeg var, ja, jeg var klovnen fra Vennesla, og jeg var 20 år, og det idolsirkus i den tiden, det ble så ekstremt stort, så jeg tror folk var litt der da. Så når folk spør meg om det i dag, og det er jo en del som har fått med seg at det er ikke meg, jeg er ikke født sånn. Men de som enten glemmer seg, eller tenker at selvfølgelig vil hun det, hun er jo bare ikke, hun er bare ikke voksen nok til å vite at det er det hun skal, det er det hun vil. Så begynner jeg å lære. Jeg tykker jo det er veldig fascinerende at de kan holde på seg, ta et individ og forhåndsbestemme hvem det mennesket er, hvem, hvordan mitt følelsesregister, mine tanker, mine følelser, mitt, altså min arv og mitt miljø, henne kommer fra, hvordan de kan på en måte stadfeste alle de tingene, og at sånn er du. Det er fascinerende at de gjør, tykker jeg. For de har jo ikke peiling. Tenker du at det spørsmålet er veldig privat? Og at folk på en måte, at det er litt sånn inngripen i ditt liv? For meg som har alltid kjent på de her følelsene, jeg vet hvem jeg er, mor, mamma, at jeg skulle blitt mamma til to barn, jeg har aldri sett det før meg, så jeg har hatt et veldig avslappet forhold til det, men for det jeg har vært så åpen om hvem jeg er, så har jeg jo fått veldig mange andre historier i innboksen, og jeg ser jo at det, for folk som har prøvd i lang, lang tid å bli gravide, og folk som ikke kan få barn, så er det jo et ekstremt inngripende spørsmål. Det er jo utrolig privat. Jeg begynte jo å si, for det var en periode der jeg følte at folk spurte meg annenhver dag om det. Og jeg følte ikke jeg ble tatt seriøst på at, ja, men det er ikke meg. Altså, jeg elsker at du har barn. Jeg elsker at du er løst på, for det er du. Og jeg respekterer deg, dine følelser, dine tanker og valg. Men det er ikke min drøm. Jeg har andre drømmer. Så jeg begynte jo å si, når folk spørte meg, så begynte jeg å si, tok jeg på meg litt sånn alvorlig drag i ansiktet og ventet litt før jeg svarte og sa, nei, du er mye prøvd. Men vi er mistet flere ganger. Og da endret tonen seg. Helt. Så jeg måtte liksom, for å bli forstått, så måtte jeg da ta den at vi prøvde, men mistet, eller nei, vi kan ikke få barn. Og da ser du i ansiktet på avsender at, oi, det var kanskje litt inngripende spørsmål, eller spør, men du kan ordlegge deg på en annen måte. Du kan spørre, ja, hvem er det som bor under dykkerstak, eller hvem er det du og i familien? Så pleier jeg å si, du, det er meg og Egil som er familien her, så drømmer vi om hun om noen år. Å ja, og så er jo praten i gang. Så jeg tenker jo det er mange måter å ordlegge seg på, anten å spørre, når skal du ha barn, for da anter du at jeg vil ha det. Eller hvor mange barn har du, eller når, ja, ikke sant, og de vanlige spørsmålene. Du, det var veldig fint. Jeg likte den veldig godt. Hvem er det som bor under ditt tak? Det var kjempefint, ja. Fordi det er et veldig åpent spørsmål. Det er rom for alt. Det er rom for alt, og om du ikke kan få barn, men har fosterbarn, om du
er du og altså herre og herre eller fru og fru med to katter? Altså, det er et åpent spørsmål, og da tenker jeg, for det prøver jeg selv å liksom innbytte samtale. Ja, hvem er det du sitter i sofaen og ser TV med om kvelden da? Så kan heller personen få lov å fortelle selv at ja, nei, det er bare meg og han, og ja, for du vet jo, mye lyst på barn og prøvd. Da kan de få lov å si det, da er det på deres premisse. Da trykker ikke jeg noe salat med å anta noe eller røre ved et tema som kan være utrolig sårt og vondt og vanskelig, altså. Det er sånn, det er bare sånn det er. Ja, absolutt. Mm-hmm. Og det vi snakker om litt her nå, det er jo når du får spørsmålet om du ikke skal få barn snart, så ligger det jo da en forventning. Det er en veldig sterk forventning fra samfunnet at Jorunn og alle andre kvinner mellom 30 og 40, de skal ønske seg barn. Mm. Og det kan være ganske brutale, de forventningene. Fordi det er jo noe man på en måte skal lykkes med og passe inn i. Mm. Og så har jeg også lest da, at de aller fleste, de ser for seg at en eller annen gang i fremtiden så vil de få barn og familie. Om det ikke akkurat nå, så er det en gang i fremtiden. Har du liksom lurt på hvorfor vil ikke du det? Ikke sant? Nå er det kanskje et provoserende spørsmål igjen, da, men, ikke sant? Fordi hvorfor? Men hva tenker du kan være begrunnelsen? Jeg har aldri tenkt over det spørsmålet før de siste egentlig 10 årene når journalister spurte meg om det, for det, jeg føler det er så vanskelig å sette ord på hvorfor jeg er blitt som jeg er blitt, hvis du kan si det sånn, for det, jeg har, som mamma også sier, helt siden jeg var 3-4 år, så har jeg vært klar på at ja, å lege mor og far, eller og barn og få barn, og stikke pud under her, og lege husmor, det gjorde jo aldri jeg. Jeg var ute i skauen og lekte krig, og bygde sandslott, og lekte Tarzan, og hadde andre interesse. Og det er jo bare sånn, jo, hva gjør et menneske til et menneske? Så jeg... Det mest fornuftige svaret jeg kan gi er at jeg er bare født sånn. Jeg har ikke de genene eller drømmene i meg. Jeg tror ikke det er noe feil med meg. Den tanken har aldri slått meg. Jeg har aldri følt at det var noe galt med meg, men jeg har heller undret ekstremt på da at de forventningene som samfunnet og helstgjørende menn da, setter til kvinner, kvinnens jobb er å være hjemme og passe huset og produsere. Det er jo en diskusjon som gjenger mange herrens år tilbake. Og i forhold til når kvinner fikk stemmeretten og alt det her, altså ja, vi kan jo bli så provosert at det er helt vilt, men jeg tenker bare at jeg er bare født sånn, og jeg kan ikke klare å se føre meg selv som en forelder. Det er like fjernt for meg som å skal prøve nå å liksom fantasere om at i morgen så får jeg en billett til Mars, og der skal jeg, altså det henger ikke an å se føre seg. Så jeg er bare født sånn, og dette er meg, og jeg tror det er utrolig provoserende igjen for folk å høre at de ikke har noen sånn. Jo, jeg har aldri ønsket meg barn fordi jeg selv er adoptert og ble gitt vekk av min fødemor når jeg var 16 uker gammel. Så derfor, det skal ikke jeg være en del av. Det er mye lettere for folk å akseptere hvis jeg kunne ha gitt dem et sånn et mer håndfast svar. Men når jeg sier jeg er født sånn, jeg har aldri hatt lyst på, aldri sett før meg. Det irriterer de. Så,
sånn det. Ja, jeg vet ikke. Jeg tror du har rett. Jeg tror at folk kan lure på hvilke valg de har tatt. Når de ser at det er andre valg. Det er ikke så opplagt, den veien man har gått for andre. Så er det en slags noe som provoserer og noe som utfordrer, da. Det er veldig sant. Så det er jo litt interessant, den dynamikken der, som gjør at den samtalen ikke blir så god heller, kanskje, da. Ja, for det er jo det jeg har vært en sånn, å ønske å være en fanebærer for. Jeg har aldri hatt en sånn agenda om at nå skal jeg flagge veldig for å ikke ha barn, for det er så mye bedre enn å ha barn. Hele mitt mål og ønske og drøm ved å prate med du og andre om dette, er jo det med toleranse og aksept. For at vi er forskjellige, for at vi ønsker forskjellige ting, vi drømmer om forskjellige ting. Det var som jeg tullet med Eider, som hadde veldig vanskelig for å forstå at jeg ikke ville ha barn, selv om jeg var kvinne. Og da, jeg tror ikke hun skjønte at jeg gjorde det, men jeg følte meg jo veldig god da, for i samtalen når vi ble ferdig å snakke om det med barn, så begynte jeg da å snakke om serie og filme. Og hun tenkte jo liksom, jøss, ja, hvordan serie liker du, eller hvordan film? Så var det en film som egentlig jeg likte av. Men da satt jo jeg meg helt på bakbeina, og var helt, altså det er den dummeste filmen som noen gang har lagt seg. Nei, det var det ikke. Jo, den var helt fantastisk, jo. Ikke tenk meg dårligere skuespill, og liksom alt sånn nå. Så da vil jo jeg ha frem til bare en sånn banal, teit ting at, der var vi uenige. Hun elsker den filmen. For hun så var det den beste filmen i verden, og hun grein og lo når hun så den, og der, det var jo egentlig gøy, jeg husker hvilken film det var. Men der da gikk jeg inn for å ha den filmen, bare for å vise henne liksom, hvorfor liker du den filmen, hvorfor har det den? Ja vel, men kan vi ikke være enige om å være uenige da? Men når det blir liksom livsvalg, da blir liksom tonen mye mer alvorlig. Da kan du ikke skøye og lære og diskutere lenger. Og det er jo veldig interessant, ikke jeg? Ja. Tror du folk tenker om deg som egoistisk? Ja, det tror jeg. Men jeg sier jo da det er jo litt egoistisk å få barn, for den ungen har jo ikke banket på inni her. Du, jeg har veldig lyst til å komme til verden og bli født. Please, trøkk meg ut. Så det er jo litt det å få barn kommer jo fra et egoistisk ønske fra personen. Oi, nå mangler det noe i livet mitt. Jeg vil ha et tilskudd til familien. Jeg vil ha noen å ta vare på. Jeg vil ha noen jeg kan være der for. Så det er jo litt egoistisk å få barn som det er egoistisk å ikke få det. Så den kommer ikke langt med hos meg. Det er godt å høre. Du, når vi skrev til hverandre, så var du innom dette her med normalen. Ikke sant? At vi har en kanskje en veldig smal definisjon av liksom, dette skal du oppfylle, her skal du passe inn, og vi trykker deg inn her. Mm. Og så er det jo sånn at hvis man definerer noe som normalt, så blir jo det motsatte unormalt. Mm. Helt av seg selv. Tenker du at vi er for strenge på hva som er kriteriene våre? Ekstremt. Helt siden, altså, måten du blir oppdratt i egen familie er jo en ting, og noe foreldrene må stå for, men helt ifra skolealder så blir jo på en måte litt sånn skjulte kriterier satt, helt ifra barneskole og tidlig alder, at det er jo når det er mann og kvinne som gifter seg, og de skal få to barn, og ikke sant, det er veldig sånn, vi har blitt fortalt en historie siden vi var små om at
lykke og det riktige livet. Sånn oppfattet jeg det da, for jeg husker jeg tenkte det på liksom på barneskolen også, når liksom ja, å få seg jobb og få seg mann og få seg barn. Så jeg husker jeg tenkte, ja, men jeg har jo ikke lyst til det. Og for å si de at det er sånn det skal være, så klart jeg ikke forstår det. Og så tenker jeg bare, i hvert fall i skolen da, uansett der du vokser opp, holdt deg på å si om det er offentlig, eller det å gi rom for mangfold, for at vi er ulike, for at vi har ulike drømmer, at noen drømmer om 4 barn, og noen drømmer om å reise rundt verden, og altså, med eller uden barn, der også, altså, at vi kan, jeg ønsker da at vi må begynne å, det er jo et perfekt eksempel når jeg kommer på det. Sånn som jeg sa da, når jeg vokste opp eller var på skolen og kunne liksom, nei, jeg skal ikke ha noe barn, eller jeg skal ikke ha noe. Ja, men bare vent til du blir voksen. Bare vent til du blir litt eldre, så ser du at det er det du vil. Jeg skulle ønske da at jeg hadde blitt møtt med en forståelse, at jeg ble sett for hvem jeg var der og da. Nei, er det sant, Jorden? Ja vel. Ja, og har du lyst til å gjøre det hvis ikke du skal ha barn? Og bli heller møtt med nysgjerrighet, interesse, åpenhet. Bli mer kjent med meg enn at de voksne da bare lukker døra. Nei, men her selvfølgelig skal du ha unge, selvfølgelig skal du gifte deg. Så jeg tykker vi er alt for strenge, og at vi bør fokusere enda mer på det med at språk skaper virkelighet, for det gjør det. Og hvis vi kan bli enda mer bevisste på måten vi ordlegger oss på i møte med yngre, i møte med unge voksne, godt voksne, så tror jeg jo den terskelen som er helt her oppe, som vi da har vært så dumme i hodet og satt på oss alle, for det blir et sånn, det er så oppnåelig, det er en perfekte kriterie om det er en perfekte liv. Alle blir gørsliten av det. Så å snakke mer om åpenhet og ulikhet, det, da tror jeg folk hadde følt seg mye friere og ikke vært redd for å delt hvem de var innerst inne, tenker jeg. Har du tenkt over hva som er det gode livet for deg? Det gode liv. Det å være, altså personlig så tykker jeg at en lever det gode liv, det smukke liv, når en er så heldig å bo i Norge. At vi bor i et av verdens rikeste og lykkeligste land med et fantastisk demokrati, og her kan en så si være hvem man vil, henne man vil. Det er jo ikke sånn alle plasser ennå, men det er absolutt på vei, og jeg tenker for meg da, å kan våkne opp i en varm seng og ha en fantastisk samboer. Jeg har mat i kjøleskapet, jeg har en jobb jeg elsker, og jeg har en familie som er ja, tålig friske. Det kunne ha vært verre. Men det at jeg kan være sammen med familie og venner og le og ete god mat og mimre fra gamle dager og glede meg over nye ting, det er liksom, det er mitt gode liv. For det er trygg og for det er frisk. Og så har en luksusen til å designe sitt eget liv. En kan gjøre hva en vil, når en vil, med hvem en vil. Og det er, nei, jeg sier det rett ut, at av og til så føler jeg meg så heldig at jeg nesten tar dårlig samvittighet, hvis du skjønner. Det høres helt sånn rart ut å si, men det, meg og samboen snakker mye om å heldig vi er, og takknemlig vi er for at vi hadde som vi hadde, og at vi bor her, vi bor med de mulighetene da, så det, jeg føler
det är det gode liv, den tryggheten och ha familj och vänner runt sig och det jag kan bestämma över vem jag önskar vara och vad jag vill vara då, det tycker jag är helt ja, mig kämpeheldig. Vad fint. Mye takknemlighet. Veldig. Jeg føler, jeg må jo være takknemlig for, og det prøver å utstråle hver dag, for jeg er oppriktig takknemlig for hvordan jeg hadde det, altså. Vi må runde med et slags fremtidsrettet spørsmål. Ja. Og så var jeg usikker på om jeg skulle spørre om hvem du om 10 år, eller 20 år, eller 30 år. Nå landet jeg på 20-årsperspektivet. Ja. Hva har du gjort da? Hva har skjedd? Åh. Jeg jo en av deg som aldri har klart å skrive ned i dagbøket hvor du om 5 år? Hvor du om 2 år? Jeg har aldri tenkt langt frem. Jeg har aldri liksom lagt sånn, ja, om 10 år da skal jeg være der, om 15 skal jeg være der. Jeg lever nok litt dag til dag, uke til uke. Men om 20 år så håper jeg at jeg kan, hvis jeg snakker med deg igjen om 20 år, at jeg kan si, ja, jeg har fortsatt å le og smile og grine og fortelle gode historier sammen med venn og familie. Jeg håper jeg frisk. Jeg håper jeg sammen med Egil fortsatt, og at han frisk. Og jeg håper at jeg kan legge meg om kvelden og bare kjenne på igjen en takknemlighet og en sånn, jøss, og jeg koser meg. Jeg har det akkurat sånn jeg vil ha det. Så det der håper jeg at det om 20 år, at jeg er takknemlig og har det godt og er trygg. Og så, jeg må jo si at jeg er spent, jeg gleder meg til sprellene en skal finne på. Jeg er jo veldig glad i livet, livet er jo dritgøy, så det, jeg kjenner jo jeg gleder meg til alle konsertene jeg skal på, konsertene jeg skal gjøre selv, og altså, jeg håper det blir fest og moro i 20 år til. Så bra. Da kan vi jo si at den røflige planen der, da, men ikke detaljene var akkurat hva den skal inneholde. Nei, men jo, en detalj, en sånn fysisk overfladisk ting. Jeg har jo så himla lyst på hus, for jeg bor jo i leilighet. Så Egil er sånn der en samboer. Ja, men vi må vente litt og se om vi finner noe som bra. Så for å si det sånn da, innen 20 år så håper jeg at jeg sitter i drømmehuset mitt her i Grimstad. Og er livfornøyd og glad som jeg nå når jeg snakker med deg. Det er liksom, skål for den. Skål for den. Det var en fin avslutning. Og jeg veldig glad for at jeg har blitt litt bedre kjent med deg, Jorunn. Skal gjerne ha møtt deg i virkeligheten en gang også, for nå sitter vi her på Zoom. Men det var ikke så verst det heller. Det gikk fint. Det var helt topp. Jeg tykte det var kjempekoselig. Ja, og så håper jeg jeg ser deg en gang. I like måte. Tusen hjertelig takk. Så må du ha lykke til med alt det du skal gjøre. Tusen takk.